Jeg snakker jo ikke med VG. Jeg kommer ikke til å gjøre så lenge jeg lever. Jeg har bedt om at de skal be om en unnskyldning. Jeg var på Rusteløkka skole for flere år siden. Markeringen av den gangen Donau, altså skipet Donau, fraktet 300 jøder eller noe sånt til ut av Norge. En av våre verste hendelser. Og de ble tatt fra Rusteløkka skole, mange av de gikk der. Elever dratt ut av klasserommet. Og så hadde jeg en idé om at det å bli stigmatisert, det å bli plassert, det å få plassert en stjerne på jakka, ikke sant? Det å skilt ut, det burde egentlig elever erfare hvordan det er. Alle elever, selvsagt. Og man kunne ha rollespill og føle hvordan det var. For å lære hvordan det er å bli satt i bås, sånn som da jødene gjorde. Vi skal ikke sende folk ut av landet, men altså det. Og vet du hva overskriften var i VG? Nei. Tybring-Edde vil at muslimer skal gå med jødestjerne. Nei. Stor overskrift. Tror du det var hyggelig for meg å gå ut på gata etterpå, eller? Herregud. Ja, og det var en av de tingene som bidrar til at jeg ble syk. Når du får sånne oppslag, og da, når du har sånne medier, jeg vet jo at VG helt sikkert skjønner at den var... Men da burde de ha kommet ut med en unnskyldning til meg i avisen, og vi beklager for det, for det har så mye å si. Og det bidrar til at jeg ble syk den gangen, fordi at dette ble tatt av andre, ikke sant? Ja. Har de beklaget i det hele tatt? Nei, de beklaget en annet oppslag de hadde om meg. Men det var sånn litt vi beklager til Tybring-Edde, den har jeg hengt opp på veggen. Men jeg vil ha en beklagelse på det oppslaget. Jeg er altså ikke interessert. Hvis du er så useriøst, et useriøst medium, og du fremstiller dine intervjuobjekter på denne måten, så burde journalisten ha pakket sammen for lenge siden. Jeg synes jo det er morsomt at de kaller oss et useriøst medium, vi som sitter i Reset. Og så ser vi også blant annet på... For eksempel når vi har de mest delte sakene i sosiale medier, når vi tropper opp på de listene der, så er det vi som har de viktige sakene. Det er vi som har hvordan politiet rapporterer om svenske tilstander nærmest, eller groruddalske tilstander, som du kaller det. Yeah. Mens de har saker som handler om sport, og kjendiser og sladder. Så jeg vet ikke egentlig hvem som er... Det viktige. Ja, det er de virkelig viktige. Det som clickbait og sånne ting, ikke sant? Altså, det er jo... Jeg vet ikke hvem som er seriøs, da. I det store og det hele så dreier seg alt egentlig i bunn og grunn om innvandring. Ja, det høres jo sånn, du er ensakspolitiker, men poenget er at skolen, innvandring, helse, innvandring, pensjoner, innvandring, NAV-ytelser, innvandring, arbeidsmarkedstiltak, innvandring. Mm. Alt dette er jo innvandring, det er de problemene vi prøver å løse, har veldig ofte innvandringsrelatert. Bråk i klasserommet, ja vi hadde bråk i klasserommet før, det er sånn typisk du får. Det er bråk i klasserommet, ja men det har vi alltid hatt. Vi har faktisk hatt litt disiplin nå. Og vi har, ikke bare disiplin, men vi har forstått at foreldrene må ta et ansvar for sine barn, fortelle sine barn at på skolen så skal du faktisk lære noe, fordi at da skal du videre og kanskje få en utdannelse, så du igjen får en jobb. Ja. Men den logikken finnes ikke, og det er innvandringsrelatert. Lærere er helt oppgitt på Oslo Vest. Politiet er helt oppgitt på Oslo Vest. Mm. Politiet drev jo ikke med det de drev med nå, det drev ikke det før. Og du kan ta helseutgiftene, det er helt enorme på grunn av innvandring. Mm. Jeg vet nesten ikke hvor jeg skal slutte, så altså, det henger sammen. Altså, det er noen sammenhengskraften i samfunnet som gjør at det ene tar det andre, og hvis du tenker isolert, det var derfor jeg kom med forslaget om obligatorisk førstegangstjeneste. Fordi at det få innvandrer ungdom, jenter og gutter, til å gå 3 år til rekrutskole, du får et brev i postkassen, tvinger dem til å være sammen med andre nordmenn. Og operere sammen med dem, og bli selvstendig, lære av dem på en annen måte. Jeg synes vi gjør så mye rart i dette landet. Jeg skulle endre på så mange ting, hadde jeg vært diktator. Ja, ja der er vi to. Veldig. Ja, det var deilig. Tror jeg hadde fått veldig sving på sakene da. Og så sier man, det er så vanskelig, det er så stort lærer til bleket, det er så lang tid, du må ha proposisjoner, du må diskutere, du må ha Stortinget, du må kompromisse. Så når du kommer til syvende og sist, er det egentlig en beslutning som egentlig ingen vil ha. Ja, ikke sant? Men man blir jo litt desillusjonert nærmest også av det, at det skal være så veldig vanskelig å få ting gjort. Ja, Høydestien har jo sånn morsom humorinnslag. Jeg skrev på TV, han drev og var veiarbeider eller noe sånt, så drev han og gravde ned et sånt hull. Og så ble han intervjuet, da, så sa jeg, hva er det du holdt på med her? Nei, jeg vet ikke, jeg graver her, jeg arvet dette hullet til faren min.